Da. Eller holde oss, og så tar du. Nei, fordi jeg gjør sånn, jeg. Ja, du tar det, du tror det passer meg. Hvor går du på starten, da? Dere sparker seg i hodet. Herregud! Må ikke si sånn, da! Må ikke si sånn, da! Kom igjen, Mari! Gud, så fort du går! Hei, Mari! Kjenner du vind i håret, Mari? Går så det suser, altså.